Hjertelig velkommen til Radio Nordre Media! Og dette er en litt spesiell sending. For i dag så skal det bare snakkes om én ting. Og det er et spill som du nylig har tatt og spilt, Robin. Doki Doki Litteraturklubben. Doki Doki. Og det passer jo veldig bra, fordi Doki Doki Plus kommer jo ut nå den 30.6. Og da kommer det også til konsoll, det vil si PlayStation, Xbox, Switch. Så da, hvis du ikke har spilt det før, så får du da en mulighet til å spille det da. Men det ligger jo også gratis på Steam, det vanlige. Og om du ikke har spilt Doki Doki, så må man bare ha det at dette her er en spoilercast, så da kommer vi til å snakke helt fritt, uten å tenke på at man må sensurere seg på spoiler, så det er derfor at det kun skal snakkes om Doki Doki i dag, og ikke andre ting. Ja, så hvis du ikke, som sagt, ikke har spilt det, så gå og spill det først. Men hvis du ikke gidder å spille det, og liksom ikke bryr, så kan du høre på det, og liksom ikke være redd på spoilers. Siden Doki Doki ser ut som et skikkelig koselig spill. Det er bare jeg er på en bokklubb og sånt, og så, men det er jo egentlig psychological horror, så skinnet kan bli bra. Og da kan du tenke deg, hvordan kan søte sånne anime-jenter med litt store pupper ha noe med psykologisk horror å gjøre? Fordi du er jo en, altså, du starter å spille med å få en advarsel om at det spillet her er ikke for barn, eller for de som er lett påvirkelige. Og så gir du da samtykke på det, og så gir du et navn, og så står det, ja, dette spillet er ikke for barn, og har disturbing content. Og så møter du da din beste venninne Sayori, som inviterer deg, eller nærmest tvinger deg, til å bli med i litteraturklubben. Fordi hun har på en måte allerede lovet å ta med et nytt medlem. Og da har Natsuki laget muffins til deg. Natsuki, jeg husker ikke helt hvem var, men jeg husker Yuri, og jeg husker Sayori og Monika. Ja, Natsuki, det er jo hun der rosa håret, hun som alltid er så fittesur. Ja. Synderen. Alle, alt som er i Japan som må ha en syndere. Ja. Og da ser du at, oi, her er det fire ganske pene jenter. Og så skal du da, for det her er jo en dating sim, så da skal du velge hvem av disse fire jentene du har lyst til å forføre og opp å si Doki Doki med senere. Det er en fin måte liksom, å si pulla på. Ja. Da må jeg spørre, hvilke av jentene valgte du å prøve å forføre? Guri. Det var det jeg også prøvde på. Men fortidlig at du skal jo etter hvert som klubbmøte, så skal du gå hjem og skrive et dikt. Og da skal du velge et par ord som er på ark. Og når du trykker på de ordene, så ser du bildet av de tre jentene nede i hjørnet. Og hvis du for eksempel trykker på hate, så kan for eksempel Natsuki hoppe opp og bli glad. Hvis du trykker love, kan Sayori hoppe opp og bli glad. Så liksom, de ordene du velger, da vil du på en måte knytte deg nærmere en ny jente. Og jeg ville også gå for Yuri. Men uansett hva jeg valgte nesten, så endte jeg opp med Sayori. Og jeg tenkte, ja ok, hun har jo vært bestevennin min hele livet. Så liksom, det går vel greit. Friends with benefits, liksom. Ja. Så jeg valgte, som sagt, da å prøve å gå for henne, da. Og etter hvert som, fordi spillet har en ganske sånn treg oppbygning, vil jeg si. Altså sånn,
Jeg ser på Steam at jeg fullførte Doki Doki på 7,2 timer. Ja. Og det er jo sånn, de første sånn, ja, rundt to timene ish, så er det ganske tregt. Du liksom snakker med jenter, skriver dikt, snakker med jenter, skriver dikt, snakker med jenter, skriver dikt. Jeg ble jo ferdig Mens med Doki Doki den 30.12.2017, ser jeg her. Ja, fordi det jo, må vi, burde vi kanskje sagt, Doki Doki er jo et litt gammelt spill. Som kom jo da i 2017. Og som jeg da prøvde å spille i 2018. Men jeg ga opp etter 18 minutter. Men av en eller annen grunn så tenkte jeg at i år så skal jeg prøve å fullføre det. Og det gjorde jeg jo. Et nytt spill, dere har et nytt spill å snakke om når vi oppsummerer spillene vi sjøl har spilt i år, da. Det er nice. Ja, det kan jeg gjøre. Men uansett, det nærmer seg en sånn stor festival på skolen hvor alle klubbene som skolen har, enten det er litteraturklubben eller golfklubben eller sjakklubben, dere skal i hvert fall presentere noe på denne festen. Og da skal du da få da får du da valget om hvem du vil hjelpe av disse jentene. Og jeg ville da prøve å hjelpe Sayori, men hun skulle da hjelpe Monica, så det fikk jeg ikke lov til. Og da valgte jeg å ta Yuri, da. Og så da skulle vi klippe ting sammen, og jeg skar meg i fingeren som hun begynte å sutte på. Ja, Og og disse vi spillene Vision Novel sa jo liksom at de putter inn sånne der CGs der liksom der du bare ser et bilde av at de gjør noe veldig sånn seksuelt aktig. Ja. Eller veldig seksuelt lada. Så det har de jo litt av i Doki Doki. Det har de. Et av de er, jeg vet ikke om det er før eller etter det, men du skal på en måte hjelpe Sayori med å på en måte, høres kanskje feil ut, men kle på seg skikkelig. Og da ser du liksom et av de bildene hvor hun står der, og du ser liksom ned på henne mens hun ser opp på deg med de sånne der store, uskyldige øyne, og du ser liksom puppene bare blir større og større jo mer du knepper igjen den der jakken hennes. Men uansett, før Yuri kommer bort til deg, så drar du på besøk til Sayori fordi hun har ikke vært seg selv de siste gangene. Og da får du vite at hun har depresjon. Og du velger da at du skal være der for henne uansett hva som skjer. Men så må du gå fordi du skal jo hjelpe Yuri, som sagt. Og så skjer jo det her med at du skjærer deg på kniven hennes. For hun har en veldig sånn obsession med kniver. Hun syns kniver er veldig fine. Og da snakker vi ikke om sånn der vanlig sånn der kjøkkenkniv fra IKEA, men sånn spesielle kniver med sånn spesielle utskjæringer og sånn på En seg. kjøkkenkniv på en sofa fra IKEA? Nei. Ja. Nei, ikke det. Men når du og Yuri er ferdig, og hun skal gå, så har du nesten litt lyst til å kysse henne. Men så kommer Sayori og på en måte kokkblokker deg. For hun har lyst til å være med deg og Yuri allikevel. Men Yuri, hun stikker. Og da får du da vite at Sayori på en måte har følelser for deg. Og da kan du velge om du enten vil friendzone henne eller si at du elsker henne. Og derfor gikk du for en Ted Mosby. Ja, jeg sa at jeg elsket henne. Og du tok vel en hard friend zone? Ja, det Jeg husker jeg ikke helt. Jeg tror jeg friendzona hun, kanskje. Det er veldig lenge siden, så jeg hadde ikke veldig ferskt i minnet, for å si det mildt. Nei, men uansett hva du gjør, så blir jo utfallet det samme. Fordi neste dag, fordi du og Sayori pleier å ta følge til skolen, så dukker hun ikke opp. Men du er vant med at Sayori pleier å forsove seg, så du tenker OK, jeg
enten så kommer hun, eller så en allerede ved skolen. Så du går da til skolen til litteraturklubben, og der møter du Monica. Monica har vi jo forresten glemt å si, hun er på en måte lederen for litteraturklubben. Hun gratulerer deg med å ha blitt sammen med... Sayori, ja. Fordi hvis du da velger å si at du elsker henne, så blir jo dere et par. Og da blir du litt overrasket at Sayori på en måte allerede har fortalt det til folk. Og at du egentlig er litt sånn der shitty boyfriend for at du ikke ventet på henne. Så du løper på en måte hjem for å prøve å, eller mot huset ditt for å ta følge med henne da. Men Sayori møter du ikke på veien. Så du bestemmer deg for å gå i huset hennes for å liksom vekke henne. Og da ingen er i huset, hverken mor eller far. Så du går opp på rommet hennes og banker på. Hun svarer ikke. Og da tenker du, skal jeg virkelig åpne døren og fysisk kunne vekke henne? Så du bestemmer deg da for å gjøre det. Og plutselig så skifter det helt. Med at lyden på spillet blir høyere, og musikken forandrer seg til en sånn grotesk versjon av introen. Fordi når du åpner døren, så har da Sayori hengt seg selv. Yes, det er ganske syke bilder man får. Det er syke bilder, og da begynner jo skjermen å trippe, og du får opp sånn masse feilmeldinger bak Sayori da. Og... jeg satt og tenkte, nei, faen, helvete, fitte satan. Så jeg valgte ikke å på en måte trykke videre. Jeg gikk heller på load, for å load en tidligere seg, for å si, altså bare for å friendzone henne. Jeg ville ikke at hun skulle dø. Men da får du beskjed om at alle save-filene dine er korrupte, og vil derfor bli slettet. Og du må starte et nytt spill. Og da tenkte jeg, ja, ok, faen heller da. Men ting er ikke som normalt, fordi du starter spillet sånn som du gjorde i begynnelsen, men så gjør det sitt navn, er bare masse tall og bokstaver. Altså det virker som om noen bare har dasket hånd på tastaturet, bare for å få masse random ting. Ja, det er ganske sykt. Og så da merker spillet at, åja, her er det en feil, vi resetter. Så starter du på enda et nytt spill, men da er ikke så gjør det der mer. Da er hun bare slettet ifra spillet, nærmest. Mm. Og du går da veien videre for å prøve å forføre en ny jente. Og da valgte jeg Yuri, noe som Sayori var ute av bildet. Men ting er ikke sånn som det pleier å være. Du får vite at Natsuki har en litt sånn der rar far, som er litt sånn der abusive. Siden han hverken gir henne... liksom, lunsjpenger, det er aldri nok mat i huset, han bryr seg nesten ikke om henne, og sånne type ting. Og så fortsetter du da, med dikt og kos, frem til liksom, at Yuri begynner å bli litt sånn, merkelig, og du finner henne ut i gangen, at hun har drevet og kuttet, seg selv, masse på armen før du på en måte får sånn gammeldags rewind du alltid bare spurt fort tilbake til før du finner ut at hun kuttet seg selv og så leser dere dikt og sånn og hun begynner å innrømme at hun har stjålet en pen fra deg som hun pleier å tilfredsstille seg seksuelt med og hun begynner å si masse creepy ting som at jeg elsker deg. Jeg har lyst til å skjære deg opp og krype inn i deg. Kan du la meg få gjøre det, Robin? Og da kan du velge ja, eller bare hell no! Og liksom, jeg tenkte vel, altså, Sayori er jo død, og jeg trenger kjæreste, så jeg bare, ja da, bare gjør det, du. Og så begynner hun å le sånn panisk, før hun drar opp en kniv, og begynner å stebbe seg selv til døde. Ja, det er så fucka greia. Ja. Så får du da se bildet av Sayori, av Yuri, som ligger der død på gulvet. Og da er det også sånn der voldtatt tastatur,
masse forskjellige bokstaver og tall, og jo mer du loader, jo rødere og rødere blir skjermen. Så du må bare sitte der, da. Du sitter der hele helgen, og så lørdag, søndag, og sitter og ser på kroppen hennes liksom råtne bort. Og når dagen, nei, når mandagen kommer, så kommer da Natsuki inn og ser Yuri og begynner å spy. Og så kommer Monica. Hun er helt bare sånn her chill, bare sånn her. Ja. Sånn skjer. Vanlig mandag. Og så sier da altså, du kan få en til sånn greie. Det at den fikk ikke jeg. Den fikk vite om når jeg så en YouTube-video, men jeg vet ikke om det er før eller etter at Yuri tar selvmord. Så kan hun på en måte snakke med Natsuki, og så vil nakken hennes plutselig bare knekke. What the f... Så, ja. Ja, jeg mener på det. Ja, det. Men det er så lite av det jeg husker. Det er helt sykt. Ja. Og så da, jeg må si, det er litt vagt akkurat i delen, men jeg tror at Monica bare sånn okay, ja, jeg vet hva vi kan gjøre. Og så starter spillet på nytt en fjerde gang. Og da sto liksom Doki Doki Just Monica. Da er både Yuri og så Yori og Natsuki, alle deres files er slettet. Så du velger da å starte spillet Just Monica. Og da kommer du inn på sånn her demonisk rom. Du ser liksom Monica sitter liksom kliss oppi deg og ser på deg, og bak henne. Så du sitter i et tomt rom, og bak henne så ser du liksom sånn helvetes flammer utenfor vinduet, eksplosjoner og Fucka scenen. ja. Og så går Og han jo i da loop. Det er liksom ja, sånn som går teksten i loop. Så kommer du men ikke det ut som av er det med fatta, liksom. ja, men det som er så creepy her, er at sier at du heter liksom ja, jeg kan ta med deg Robin Kjernsmo på Steam. Så er det liksom sånn her i spillet, så sier da Monica sånn her: ah, jeg kjenner ikke deg helt, Robin. Eller Robin Kjernsmo, som du egentlig heter. Da var det like før jeg bare slo av spillet. For jeg hadde ikke gitt det virkelige navnet mitt noe sted i spillet. Jeg hadde bare kalt karakteren min Robin. Jeg koblet ikke der og da at de på en måte tok Steam-navnet mitt. Så jeg satt der og bare sa OK, fy faen, fy faen, fy faen, fy faen. Ja, Det er så det er jævlig meningen fucka. at dere kryper deg ut. Det For creeper meg så helt jævlig ut. det er jo noen som bare kaller seg noe annet på Steam, og som ikke bruker ekte navn enn noe sted. Og da blir Ja. det sånn helt fucka navn der. Ja. Så det er liksom, hvis du kaller deg for Støvsugerkongen på Steam, så er det bare Støvsugerkongen, som er ditt virkelige navn. Men det er liksom, det er liksom en kul ting å gjøre, men fordi hun, det her fikk ikke med meg. Liksom, hun sier at hun gikk inn på Steam og slettet gamefilene til de andre karakterene. Og da får du et lite hint om hva du skal gjøre, fordi jeg måtte google hva jeg skulle gjøre, for at jeg satt fast i den loopen. Så for å komme deg ut av det helvete du er i, så må du gå inn på Steam, på lokale filer, og inn på Doki-Doki-mappen, inn på karakterer, og det er én karakter som er igjen, og det er Monica. Så da må du slette Monica ifra filene. Og så, da resetter spillet seg på en måte. Monica blir forbannet for at du fjerner henne. Og spillet starter da på nytt enda en gang. Du møter Sayori. Nå er hun tilbake og i levende livet. Men hun spør deg ikke om du blir med i litteraturklubben. Hun nevner ikke litteraturklubben med et ord. Men du vet jo hvor rommet er, og går opp. Og der er de tre jentene. Både Sayori, Yuri og Natsuki. Og da er det på en måte Sayori som er president i klubben. Og du bestemmer deg da helt uten at de har spurt, for å bli med i litteraturklubben. Og da
snakke så gjorde til deg. Nesten som Monica, som at liksom hun vet hva du har gjort. Og det er helt greit. Og så slutter vel spillet med rulletekst. Og så får du et brev fra Monica på slutten. Som jeg ikke husker helt hva som sto. Og så er du ferdig. Og så har man jo den der hvis du tar og screener i kardet. Ja, det må vi nevne. Fordi enkelte youtubere, blant annet Nick i Level Up, han filmet jo spillet. Og i den der helvetesekvensen, så sier plutselig Monica at «Hei, du filmer meg. Det har ikke du lov til.» Så alle som sitter og ser på, dere må si til han her at han er en fæl fyr. Og nå skal jeg skremme deg. Så får liksom se sånn der sakte zooming inn på fjeset hennes. Du vet at det kommer en jump scare, men hun bare, nei, jeg tuller med deg. Jeg kunne aldri gjort noe sånt, og så skremmer hun deg. Ja. Jeg så det klippet på YouTube, bare for å få se det siden jeg screenrecordet jo ikke. Så jeg fikk ikke opp den meldingen. Men ja, det var doki-doki. Hva synes du om opplevelsen? Forstørrende, eller? Det var ikke det jeg trodde at det skulle være. Altså, jeg visste jo at det var psykologisk skrekk, men jeg visste ingenting om liksom hvem som skulle dø, eller hvem som, altså, hva som skulle skje. Så det var jo veldig forstyrrende. Altså, den hengescenen. Jeg hadde jo på lyd, altså liksom, altså, ikke godt med lyd, men sånn normal mengde lyd. Og når liksom den der lille eksplosjonen kommer i det du åpner døra, jeg Jeg tror jeg skvatt ikke klarer så jo. mye foran munnen sin til å høre med deg veldig dårlig. Når du klarer foran munnen for du sånn. Ja, beklager. Jeg har jo skjegg, så det klør. Men som jeg sa, jeg skvatt jo og begynte å skjelve når Sayori hang seg selv. Ja, det er jo forståelig, da. Det er liksom man blir kastet rett ut i det på en måte med liksom den sekvensen der at det liksom du ser at man har hengt seg selv liksom. Ja. Og så var det vel et litt mer sånn der øyeblikk når Yuri bare tok opp en kniv og bare Ja. stabbe seg selv. Det er sant. Det er veldig mørke undertoner i dette spillet her. Ja. Men det er et spill man bare liksom opplever uansett på grunn av at en visual novel har aldri før tatt såpass av i hele verden, liksom. Nei, og til å være et gratisspill, fordi som vi sa, denne versjonen er jo gratis. Plussversjonen er ikke gratis. Tviler på siden det skal komme til konsoll og det, og det, du kan kjøpe fysiske utgaver. Så den kommer jo til å koste 300-400 kroner. Men det er jo Det er jo samme spillet. Du får bare, jeg tror jeg forstår at det er litt ny musikk, og du kan sånn unlocke sånn screenshot og litt annen sånn type forskjellige ting. Så det er liksom ikke et nytt spill. Det er jo samme doki-doki. Men når det kommer litt ut i ut der igjen, så er det jo greit å liksom du kan i alle fall ta og gi gratis versjonen et try, da. Ja, det burde Det passer veldig greit å bare ta det nå, siden da er liksom folk sier å, faen, sant. Det spillet der, det var en ting. Og da kan man snakke om det litt sånn spoilerfritt nå, siden ja. Det har på en måte ikke passet noe særlig tidligere. Jeg vet ikke hvor mange andre i Radio Nordmøre som har tatt og spilt Doki Doki. Kan sjekke. Det kan du sjekke. Men om å si, det var jo en spillopplevelse som jeg på en måte er litt glad for at jeg fikk, men det blir en liten stund til jeg spiller et nytt Psychological Horror, for liksom, jeg hater jo skrekkspill. Og jeg visste jo at det var Psychological Horror, så jeg visste jo litt hva jeg gikk til, men jeg hadde ikke forventet noe som det her. Ja, jeg ser at de som har spilt det, er ikke veldig mye som har,
Ja, jeg tipper det. Øystein har spilt det, men jeg vet ikke hvor mye han faktisk har spilt av det. Han har jo prøvd okay. mange spill, og så bare ikke spilt det videre, så... Så det var noe det passet best med en spoiler-case, rett og slett. Men da er du liksom i Doki Doki-klubben, bokstavlig talt. Ja. Men, hva må jeg si... Jeg likte konseptet, selv om, der har vi snakket om litt privat, spillet er litt langtekkelig. Og liksom, fordi du sitter jo der, altså, jeg spilte det i 7,5 timer. Det var 7,5 timer med bare lesing. Fordi du leser jo bare, du leser og leser og leser og leser og leser og leser. Mm-hmm. Og det var ikke alle engelske ord jeg forstod, for liksom, det er jo... Jeg kan jo ikke alle engelske ord i hele verden. Det var litt av dialogen jeg ikke skjønte helt, men jeg ga litt faen. Du ga litt faen? Ja, altså, jeg tenkte liksom... Ja, men liksom, det jeg skulle ønske du hadde litt mer frihet. For eksempel, jeg skulle ønske at du kunne velge litt mer av din egen dialog. Og at liksom, hvis du for eksempel... Sånn som på soverommet ditt, det er et øyeblikk der, hvor du føler liksom det er naturlig å kysse Yuri. Jeg skulle ønske at du fikk et valg om å prøve deg i det minste. Men i alle fall, så kan man jo begynne med en bitteliten greie når man har sånne spoiler-caster ifra spill. Hvis det er en film eller et eller annet sånt, så har man jo det typisk på ukens rum, men ukens rum skal ikke ha spill i seg. Nei. Det er den eneste tingen som ikke skal være i ukens rum. Du kan ha alt mulig annet, du kan ha sexstillinger, og du kan ha torturvåpen, men du kan ikke ha spill. Nei. Og derfor tenker jeg at vi kan ta og putte på i kommentardelen av det. Så kan vi bli enige om en rett... om en score, om det blir gjennomsnittet av våre to, eller om jeg sier at det er en fin score. Ja, det kan vi fint gjøre. Mm. Og for min del så i hvert fall, det er jo litt langtekkelig, men du husker tingene går inn på deg. Det er et av de, man må huske at dette er et gratis spill. Det er et gratis spill uten mikrotransaksjoner herfra opp i revet. Ja, og det er jo som sagt, altså, spillet, altså, det kan fint ta det kanskje mindre tid enn meg, for jeg loadet jo litt frem og tilbake, for jeg var litt usikker på hva jeg skulle gjøre, men det er jo som sagt et, ja, kanskje 5 til 8 timer lang spill, som er gratis. Jeg brukte 16 timer på det, men jeg har jo dysleksi, så... Ja, ikke sant? Og det er liksom... Jeg mener å lese at de brukte over 2 år på å lage det, og så tar de ikke noe betalt for det. Det er jo jævlig bra. Yes, så liksom, dette er langt tekkelig, bare ikke dra det for langt ned. Siden noe gratis spill, så er det, ja, det er, hvis det er flere som burde gjort litt sånn som dette her innimellom, liksom. Bare gi folk ja. Et fullstendig, full versjon gratis spill. Ja, men sånn som for eksempel det første... Emily Is Away er jo gratis. Og det er jo også et veldig bra spill. Ja, det har vel ikke mye konversjoner i seg heller. Det har de ikke. Men det varer veldig lite. Under en time ja, vel. Ja, det kommer veldig an på hvordan du spiller ut dialogen. Jeg merker liksom sånn, på å si, første gang jeg spilte Emily Is Away, så gjorde jeg alt for å få henne. Andre ganger så er jeg litt sånn, vet du hva? Bare et fuck deg. Så jeg avsluttet dialogen ganske tidlig i siste kapittel. Jeg bare sånn, vet du hva, det gir jeg ikke, jeg må gå. Ja. Så Doki Doki er jo veldig bra på veldig mange måter. Det gjør det, og hvis du er inntil sånn der anime, sånn, litt sånn hentai-aktig jenter, så er det et bra spill for deg. Og så, mange spiller jo spillet fordi de vet at dette er den Psychological Jukal har, og så mange snakker om. Og så er det jo mange som bare skipper den første delen. Og det er jo litt synd. Det er jo folk som ikke har, eller som sitter med en bakke i rumpa. Ja.
jeg føler at man bør spille gjennom hele skikkelig for at man liksom skal ha den fulle opplevelsen uansett. Ikke bare søke opp høydepunktene på YouTube. Da har det ingenting å si. Nei. Det er litt som at du liksom bare tar og søker opp enkelte karakterer som dør i serier du ikke har sett. Ja. Så liksom, det er spill folk burde spille, men altså, jeg har jo vært litt åpen om det. Jeg har jo litt sånn depresjoner, og de anbefaler at hvis du har depresjon eller selvmordstanker, eller liksom er veldig langt nede, så burde du ikke spille dette spillet. For, eller, jeg har jo googlet spillet litt i ettertid, og det har jo vært folk som har tatt selvmord på grunn av spillet. Men det var det jo med 13 Reasons Why også. Så liksom, uansett alt som inneholder selvmord og sånn, det vil jo på en måte ha en effekt på noen. Ja, det er derfor man skal være også veldig forsiktig med å betøtje det. Ja, og det er jo derfor de har såpass mange advarsler om at er du ikke i mental stand, ikke spill det. Ja. Så jeg, men hvis du tåler sånne type ting, så er det en opplevelse du burde få med. Så jeg vil ikke på en måte ta og kjefte på spillet for at de har disse tingene her. Nei, det skal vi ikke. Fordi liksom det er folk sitt eget velger om de velger å spille det på tross av alle varslene. Det er helt sant. Jeg tror jeg ligger på sånn 20 år, liksom, på grunn av at det er et spill som er huskbart, og det er gratis, og liksom veldig bra for å være et gratis spill. Ja, jeg legger meg også på en 7-er. Jeg hadde tatt det litt opp hvis det hadde vært liksom kanskje litt mindre lesing og litt mer valgfrihet, på en måte. Annet enn bare de skripta. Eller at de hadde forkortet ned den første delen litt, i alle fall. Det kunne gjort veldig mye å spille. Altså, de kunne ha droppet en dag med liksom møte og dikt. Så hadde det vært ok, kanskje. Ja, det er det. Du har jo en 4-5 dager med bare diktskriving, liksom. Så det er jo, ja. Men det er jo for å komme nærmere den jenta du vil ha, da. Så det er jo for å bygge opp deres connection. Så hvis du er ute etter en spesifikk jente her i verden, bare ta og skriv dikt med ord som du tror hun kommer til å like. Yes, gjør det. Approved by Doki Doki. Yes. Og jeg har lenge hatt lyst til å ha en spoilercast på Doki Doki. Det er mange spiller jeg har lyst til å ha spoilercast på. Blant annet A Way Out har jeg lyst til å ha spoilercast på en gang. Og ja, det har jeg spilt, men det er såpass lenge siden, så jeg husker ingenting. Så da måtte jeg i så tilfelle ha spilt det på nytt. Så hvis du er down på å spille det en gang, så kan vi spille det, og så ha en spoilercast senere. Yes. Og så har jeg jo hatt lyst til å liksom ha Life is Strange spoilercaster. Det er jeg lett med på. For jeg elsker jo Life is Strange. Det er litt gøy å bare ha litt sånn spoiler-caster innimellom. Ja. Og nå er dette er på en måte en liten sånn mellomrom mellom E3-spesialene og forskjellig sånt. Siden neste uke så skal jo noen av oss ha bare en sånn sending der vi prater om ting etter hypen har lagt seg litt. Ja. Folk har roet ned tidsene sine. Ja. Så det blir jo nice. Og da har vi en liten spoiler-cast, sånn, denne uka det ikke er. Så det er ikke sånn veldig storartet, sånn, spesielle sending, det er bare at vi snakker ut om et spill. Og dette er en spill-podcast, hvis du ikke har fått det med deg. Så da passer det fint at jeg bestemte meg for 2 dager siden, bare, ok, jeg spiller Doki Doki, uten å ha snakket med deg først. Ja, det er bare sånn, vi skal jo ikke ha sending denne uka, men da kan vi vel like godt bare ta spoiler-cast, så. Ja. Så jeg merker at du hadde så mye på hjertet om det. Hadde bare at det var sånn, ja. Ja, ok. Nei, altså, du kjenner meg. Altså, et såpass sterkt spill, der sier jeg bare ikke. Åja, ok. Hadde ikke forventet det for å si det sånn. Jeg vil liksom, hvis du bare ikke hadde truffet i det hele tatt, liksom, bare tenkte sånn. Ja. Nei, det er jo og kanskje bare hoppet, spolt veldig mye, og ja.
Nei, nei, jeg satt jo der og tenkte, ok, hva blir det beste valget for den jenta jeg vil ha? Det er jo derfor jeg sånn loadet så mye frem og tilbake og ja, dette prøvde jo ut diverse ting. Dette var jo perfekt å spille for meg å spille i romhjul da. Dette var mitt ja, romhjulspill i 2017. I romhjul, ja. Alt er gøy med litt selvmord i romhjulen. Ja. Oi, oi, oi. Jeg anbefaler dere ikke å spille i romhjula, men nå passer det egentlig å spille et selvmordspill. Ja. Nei, altså, det, jeg kanskje burde ha spilt i oktober, siden det er jo psykologisk skrekk. Men det er jo ikke et direkte skrekkspill i den forstand. Det er liksom ikke jump scares eller monsterer som jager deg, eller... Men det er nok det som hadde passet best uansett, da. Og tatt det i ja. Oktober, på grunn av at da er du klar for å bli friket ut. Det er sant. Så det burde jo... Og det er jo masse sånn blood and gore. Så det er jo et... Det burde jo være et oktoberspill. Jep. Her sitter jeg og har spilt det i juni. Jep, men det kan være greit det, at når det ser ut så er det sol og fint vær. Eller ja. I Bergen, regn. Nei, det er faktisk ikke den i Bergen. Tro det eller nei, bank i bordet. Wow! Selv om, du vet jo meg, jeg er jo et vintermenneske, så jeg vil jo ha 50 meter snø. Men, yes. Men ser ikke helt sant, så er det jo 20 grader og sol. Og jeg holder på å smelte. Ja, ikke sant? Men 20 år av 10 år tar å oppsummere det veldig greit, og liksom. Ja, det gjør det. På tross av at det er litt langdrygg. Så, nå, hvis du har hørt denne der, så er det jo ikke så mye vits for deg å spille gjennom spillet, men jeg tror ikke du hadde tenkt å spille det gjennom uansett. Nei, hvis, enten så har du gjort det, eller så har du ikke gjort det. Ja, siden nå fikk du på en måte en litt sånn refresh av et spill du kan, som du kanskje har spilt. Mm-hmm. Eller at du fikk vite litt mer i dybden hva spillet faktisk går ut på, uten å liksom ta og spille det selv, for du kan ikke spille det selv. Ja. Man bør oppleve det på en eller annen måte i alle fall. Ja, det burde man. Og liksom, hvis du er som meg og ikke liker skrekkspill, så det her, altså, når jeg klarer det, altså, jeg spilte Slenderman og fikk så panikk at jeg lukket spillet. Det eneste som virkelig freaket meg ut her var jo det der Steam-navnet. Men bortsett fra det, så er det ikke et så skrekkspill. Så hvis du er ømfintlig til skrekkspill som meg, så klarer du det spillet her. Og da håper vi bare på at resten av de redaksjonene etter hvert har lyst til å få svingen og få spilt Doki Doki Literature Club. Yes. Det må vi ta. Og liksom, Simon han har unnskyldning for han har ikke PC. Ja. Så vi får på at da, det kommer ut på noe sånt. Ja, da kan du kjøpe plussversjonen som kommer ut den 30. Den kommer til PlayStation 4, 5, Xbox One, Xbox Series X og alle de der. Hvordan får de slettet filer? Ja, det er akkurat det. På PlayStation. Det er det folk lurer på. Hvordan skal man gå inn og slette Monica? What do we do? Jep, så hvis noen vet det, så tar jeg seg ifra. Ja. Gå inn på discord.nordmedia.no og se ifra der. Ja, gjør det. Hvis du har det. Men nå er vi vel egentlig i mål. Noe mer du vil legge til med Doki Doki? Nei, ikke som vi kommer på nå, egentlig. Nei. Men da kan vi bare gjøre sånn som de pleier det i Saft og Svele, og kjøre spil. Ja. Yes. Jeg har ikke hørt Saft og Svele. Har du ikke hørt Saft og Svele? Nei, jeg beklager. Svensen det er jo med Svenus og Bjabbes, jo. Ja, jeg beklager. Du som er så sprengkått på Svensen, burde i alle fall tatt og... Sprengkått og sprengkått. Han er en kjekk mann. Det skal han ha. Men jeg hadde ikke akkurat ligget med han. Oi, oi, oi. Ja. Men dette visste jeg ikke om deg. Nei. Dette visste jeg faktisk ikke om deg. Det... for Saft og Svele er sånn koselig, men liksom... man bør gjøre noe ved siden av, altså. Men når du begynner å gjøre noe ved siden av, så er det sånn perfekt bakgrunnsmateriale.
Nei, men jeg skal spille litt Eurotruck senere i dag, så da kan jeg prøve å høre på litt Saft og Svele. Yes. Det er jo like uhøytidelig som alt det Bjørn lager. Ja, det kan jeg tro. Så det oser veldig bjørn av det. Ja. Og Svendsen er jo litt sånn der uhøytidelig type her nå, egentlig. Ja. Men hvis vi spoler tilbake, hva mener du med å ta en saft og svele? Nei, å kjøre spil er rett og Ja. slett at man tar og gjør den der typiske avrundinga som man pleier i slutten av en episode. Ja, det må vi gjøre. Så da må man bare si tusen takk for at du hørte på, enten om du hørte på oss live på Twitch, eller i opptak på YouTube, Pornhub, SoundCloud, Spotify, iTunes, hvor enn du liker å høre på podcast. Ta og sjekk ut linken i beskrivelsen, spesielt discord.nordmedia.no. Og der snakker kan. Du snakker med meg, Mathias og hundene, så flott og andre som lever. Du kan spille med oss, chatte med oss. Kanskje du finner en ny venn i introduksjonsrommet, hvor du kan dele dine felles interesser. Eller kanskje du finner din boy-girl som du kan doki-doki med på fritiden inne på datingrommet. Yes, og jeg spiller veldig mye Sea of Thieves inne på Nordmea server for tida, så liksom hvis du spiller Sea of Thieves, så bare ta og hook me opp med den der, hva heter den? Den der, du vet, den der Grappling-hooken. grappling-hooken på Sea of Thieves. Ja. Så kan du joine en galeon? Ja, kanskje jeg også hopper innom. Jau. Så da må man bare si hjertelig Farvel fra Radio Nordre. Media! Uhu!